Lass mal. Himmel. Wie mit den Schilden. Må du passe deg for døra. Jeg kan ta en liten runde til. Skiften. Jeg kan dra litt i andre fall. Kasper, nå skal vi ta en liste. Se, her er det som vi har kjent til middag. Kan du sende den? Ja. Jeg tror det er ingen folk med.